Gente. Shkojmë, ushtrimi part, 30 sekonda, pompa, go! Ushtrimi dytë, prap gjak. Prap 30 sekonda. Shkojmë. Ushtrimi tretë, spin. Prap spina dhe kra. Do dy ushtrime. 2 sekonda me lejtar. Nice. 3 sekonda plank.
kjøybanene, setter luftstrøm. Tråd sekunder, kreit komplett, sete øst, 5 minutter. Måndag når vi bor sammen som sete som måndag. For eksempel 2-3 kater. Så vi begynner 10 minutter å strime. Hva er det profundanen i 60? Først vet.